Da går jeg. Da vi nesten hele og klart å ta imot utstyr. Ja, det helt dumt. Den sto der. Det var en brått litt annerledes inngang, ja. Fy faen, er det mulig? Hæ? Nei. Nei, men jeg skjønte faen ikke hvor jeg skulle bevege meg for å komme av videre. Da har vi fått ut alt. Da har vi fått med alt. Klart. Det er godt det er naturlig sprekker å ta hendene i her i hvert fall. Der har vi den. Ja. Ai, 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 ai. Da får vi i hvert fall litt an. Jeg bare snakket med meg selv, ja.
Heftig den her, da. Oi, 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 oi. Du ser egentlig veldig bra ut. Det stort. Det gikk stor gang her. Og vakkert. Da det klart her. Nei, det bare rundt en stein. Bare en løs stein. Og så kan ikke jeg si noe mer før vi er oppe, se. Det er trangt, ja. Hvor langt inn er det til det andre rommet? Hvor i veien, hvis jeg ser hvordan du går an, som har vært der før? Du skal få hele etter. Ok? Det er ikke sant. Hvis det er så vidt du kommer igjennom, hvordan går det med meg da? Det sideveis der er sikkert jævla godt, se. Ja, ja, ja. Det gjør jeg. Hva er det du skal ha tærne? Ja, det går lys, egentlig. Det er jo ikke dårlig plass her. Akkurat der du er nå, nei. Ja, men det enda lenger inn før det blir trangt. Nei, det er bare der.
Jeg synes jeg var så langt borte her. Okay.